Det jo ikke det. Hvor ganske ny? Jo, relativt ny. Jeg har kikket litt på den bilen der. Se på den. Ikke den litt kul? Skal du gå litt nærmere? Jeg har nemlig funnet ut det at du er alltid så grei, og du stiller alltid så opp. Nei. Og du kjører barnebarn, og du henter, og du bringer, og du ordner. Nei. Så nå skal du få en ny bil. Nei. Som passer deg helt perfekt. Nei. Og jeg har 113 på telefonen hvis det er sånn at du får hjerteinfarkt. Nei.